morra. Jeg kunne jo gå feil med et telegram til Oberschneider. Han har kommet hit fra Berlin, og han bor hos Gauleiter, men ingen må få vite at han er her. Ikke fortell det til far din. Hvorfor ikke? Vel, far din er ganske så østerriksk. Vi er østerriske alle sammen. Ja, men det er noen som mener at vi ikke bør være det. Og de er ganske forbannet på deg som ikke syns det. De er ikke klare til... La oss bare håpe at far din ikke havner i trøbbel. Vær ikke bekymret for far. Han har fått bedaget for tapperhet. Ja, det vet jeg. Jeg er ikke bekymret for han. Den eneste jeg er bekymret for, døtteren hans. Hei? Hvorfor det? Hvor gammel er du egentlig, liksom? 60. Er det noe galt med deg da? Jeg 16, fyller snart 17, uskyldig som et lam. Møtte jeg en som sa jeg er pen, så vil jeg nok tro på ham. Jeg 16, fyller snart 17, ganske naiv og dum. Gutter som sviker, lett lute piker, veit jeg så lite om. Ganske så uforberedt er jeg på alt som venter nå. Rådvill og sky og redd er jeg, hva kan jeg støte på? Jeg behøver en med erfaring, en som kan vise deg. Du er 17, du er snart 18, du kan nok passe meg. Selv han har et slags samvitt, går jeg ut fra. Adopterte henne som sin egen. Du kunne si det var et lykketreff for henne. Nesten. 15 år med blodslit, idiotisk helvete for noe jeg ikke hadde gjort. 15 år med drengen om at jeg kanskje skulle forstå kone og barn. Jeg skal selv ikke slå blandet! Du må tørre min å på stabler! For deg da timer kommer. Du har tenkt å ta deg. Du... Ikke få meg til å le. Du kommer aldri til å få klå i de hans høye nåde. Ikke konstabelen heller. Ikke på en million år. Har du penger? Hør på meg, har du penger? Ikke en skilling. Hva har du tenkt å leve av? Jeg skal klare meg. Om jeg skal svelte i kloakken eller i pesthospitalet, så skal jeg klare meg. Og jeg skal ta det. Åh, stakkars deg, stakkars lite. Vent! Bye.
so they go.